Velkommen til Sondre og The King of Skrrra. Pop, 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 pop. You don't know, Big Shaq. Herregud. Er det plastikk eller? Ja, feil vei. You're just a piece of plastic. Såpass. Ja, ta, prøv å ta den setten på. Setten på? Ja. I want you to fuck me, Jerry! Fuck me! Fy flate. Dette skal bli kult å teste ut. Sondre og Babs. Skål. Halle!